Det er som å være hjemme i Trøndelag. Deltakerne har nå kommet opp til Vettismarki. Herfra er det cirka 500 meter å gå til posten, der de vil finne ut hva høydepunktet på turen er. Jeg lurer jo litt på hva vi skal nå, for det er veldig lite informasjon. Og det høres litt for lett ut, så nå tenker jeg at det venter noe veldig utfordrende på veien. Kyss meg i rumpehølet. Skal du sove der ute? Det skjer ikke. Du må sove der ute. Det skjer ikke, jeg sier det. Kyss meg i rumpehølet. Det dummeste jeg har hørt. Det skjer ikke. Nei, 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 aldri. Herregud! Sikkert, altså. Kødder du, eller? Vi skal ligge i henge. Du er sinnssykt. Jo! Det er det dummeste jeg har sett. Det er dum det her, da. Nei, men det der er jo livsfarlig. Det er sikkert kjempesikkert. Kjempesikkert? Jeg har sett meg sove. Det her går ikke. Jeg er jo redd bare vi går opp tynne, smale stier, og det skrenta nedenfor meg. Så det å henge i en hengekøye, det akkurat det tiltaler ikke meg noe særlig. Skal jeg se høyt? Kom alle opp her, da. Velkommen til Vettisfossen. Med sine 275 meter er dette Nord-Europas høyeste uregulerte fossefall. Ja. I natt skal dere overnatte i hengekøyene som er spent over stupet. Dere må være i hengekøya før dere går ut på kveld, frem til 06.30 i morgen. Hvis noen velger å ikke oppholde seg i hengekøya til 06.30, vil det gi en ulempe i merkekonkurransen. Ja, det går bra. Det skjer ikke. Men hva kan jeg spørre, hva skjer hvis man må på do? Kan noen fortrykk forklare meg det, når man er jente? Ja, det står noe her da. Du skal ha med deg en tissepose. Ja, det står det. Tisseflaske står det på her. For å komme seg ut i hengekøyene vil deltakerne bruke klatresele og zipline-utstyr. En og en vil de sippe ut til sin hengekøye, der de vil få hjelp av sikkerhetsmannskap til å komme seg i køya. De vil til enhver tid være sikret dobbelt, så om noen skulle rulle ut av køya i løpet av natten, er det ingen fare. Ja! Nei, dødskult, da! Ja, tenk deg. Det er fint. Da får vi endelig en god tanke. Det jeg så først og trodde det var, det minnet meg om sånn der gay parade, sånn homoflagg som flagret i vinden. Så tenkte jeg, ja, det er hyggelig, fin med takk, flotte greier. Og så gikk det opp for meg at det var hengekøyene. Det der skal jeg absolutt ikke gjøre. Jeg kan leve resten av livet mitt som en veldig lykkelig mann, uten å sove i en hengekøy over en foss. Det var et par ting som jeg hadde tatt begrensninger på meg, så jeg lette bare en av de. Det har vært mye rart i livet mitt, men det her kommer ikke til å skje. Fy faen. Nei, jeg tror det blir helt rått å våkne opp her i morgen tidlig. Det er luftig! Jeg må tilbake til barna mine. Det, sånn er det bare. Det skal du. Og du skal sove ute der. Å, jeg kjenner den sitter så langt inn i den high-fiven nå. Men det er ingen setting der. Det er setting der. Sånn, liten sånn. Sånn. Det er bra nok. Ja, det er så bra. Jeg er egentlig litt sånn redd, fordi jeg synes det ser veldig, veldig skummelt ut. Og de hengekøyene, de bare vaier rundt i vinden, liksom, og der skal jeg ligge i natt. Jeg vet jo hvor urolig man kan sove, liksom. Om jeg snur meg litt for fort, liksom, så bare flopp! Oi, der datt hun i fossen. Høyda for meg har alltid vært en stor utfordring, og høydeskrekken har jeg på en måte aldri klart å overvinne. Jeg kommer jo ikke å nyte, men jeg kan i hvert fall tenke at jeg har gjort det. Hvis jeg nyter det her, da har jeg overvunnet maks, egentlig. Hei. Hei. Er du klar? Nei. Du får nesten bare starte uansett. Ja, gjør det. Helvetes flaks at det er mørkt. For det her har ikke jeg likt å skjedd. Ja, det er. Åh, herregud. Men jeg bare... Skal jeg bare gå nå, liksom? Ja. Under veieren. Å, herregud. Å, Gud! Ikke så fort, da!
Å, Gud, det tørrer ut. Å, hjelp! Hvor skal jeg holde meg? Døft, altså. Nei, ikke. Klokka er nå 10:30, og Håvard kan som sistemann slippe seg ut i hengekøyene, hvor de må bli til 6:30 i morgen tidlig for å få godkjent utfordringen. Hello, people! God natt! Nadia? Ja? Har du sett ned? Hæ? Har du sett ned? Ja. Det er helt sjukt. Men jeg synes det er litt gøy, da. Nå synes jeg det er helt gøy. Nå begynner det å normalisere seg. Vi er rås. Silje! Jeg er digga. Ja. Hallo! Går det bra? I'm back! Jeg håper virkelig, Marte, jeg ikke må på do i dag, ass. Jeg er skjær, ass. Jeg orker ikke å prøve denne lille posen. Ikke heller. Spørsmålet er å få sove her, da. Jeg tror jeg bare skal ligge våken. Nei, det orker ikke å tenke på i morgen til engang. Uff. Like bortenfor Juve har Jan Thomas og Abel slått leir for natta. Ingen får vel søvn her oppe, tenker jeg. Uavhengig av hvor man er. Lavo eller... Hengekøyet er 280 meter over en foss. Ja. Ja, det vet jeg ikke. Men det er en liten mulighet for at vi får sove noe bedre. Ja. Jeg satser på at vi får sove litt mer enn dem. Og så får vi ta den straffen som den kommer, tenker jeg. Ja. Jeg gleder meg. I mellomtiden skal vi ha det varmt og godt. Det er luksusliv i fjellheimen. Ja, ja. Dette er som å være i Brasil, er det ikke det? Ish. Ish. Nå kommer den. Silje, ler du nå fordi du er redd? Nei, jeg vet ikke. Det var jævlig deilig å le. Nå har jeg jævlig... Greia er å bytte ut på siden på det. Der havna det visst litt greier. Tannkrem på Silje sin... Silje sin hengekøye. Karina? Ja? Var det fint? Ja, jeg bare tror jeg er litt panikkslagen. Hei! Hei! Her ligger vi. Her ligger vi. Jeg bare gleder meg til panikken har lagt seg. Jeg klarer å røre øynene. Jeg har tenkt tusen tanker i natt. Hva hvis det skjer noe? Jeg har et halvt liv igjen å leve. Jeg vil gjerne oppleve flere ting nå. Jentene skal bli større og sånn. Så det kom noen tårer i køya der. Det begynner sola, eller ja, det begynner å lysne bort på fjellet her. Så. Hjertet er oppe i halsen, og pusten er oppe i halsen. Og hele greia er oppe i halsen. Sånn det ser ut. Det er så sykt. Det var rå å se her.
veldig nervøs da vi skulle ut I går, men jeg veldig, veldig glad for at jeg gjorde det, for det null stress faktisk. Jeg så bedre her I natt enn jeg har gjort I telt forløpig, så kanskje dette tingen. Det verste var at jeg sovet så godt. Når jeg kom over her, så var jeg bare helt som en paralyzed kid. Jeg bare lå sånn der. Sånn der. Så var jeg iskaldt. Så da jeg la meg sove, så tror jeg bare svimte av meg. Faktisk. Men jeg har jo ikke skjedd ned, da. Å, fy faen! Hjelp! Herregud! Herregud, her henger vi, liksom. Å, Vi ble jo lovet et minne for livet, og det skal jeg jaggu love deg at vi fikk. Det en frihetsfølelse I å gjøre noe sånt, og tørre noe sånt. Og så føler man seg litt gæren. Man jo litt gæren når man gjør det. Jeg gæren. Dabben han etterpå skal det pisses. Lurer på hvordan Abel og Jan Thomas hadde.